Martin Jagen, da sier jeg for fint strømmen foran der. Han får en sving der, greier den der. Greier å reste på den Martin Jagen. Han er på siste meterne. Det blir Kim Eriksen. Får jeg andre det verste for rett i ringen. Og det er ikke han altså i partiet. Vi ser om det er noe på. Yeah.
jeg får drept deg for Anders Nordahl. Thank you.
And